Mania. Og jeg må si at dere får Mania til å høres ut som en jungel. Og det er det ikke, altså. Jeg skjønner ikke. Folk blir skutt på gata. Det var en gang i revolusjonen. Det er mange, mange år tilbake. Vi bor ikke i jungelen. Og når jeg kom til Norge i 98, så kom jeg. Og jeg er fra en sigøynerfamilie. Og jeg kjenner mange sigøynere som bor i Norge, som jobber og har ikke noe problem å integrere seg. Jeg har bodd her i 16 år. Og for oss da, det rumenske samfunnet, for det første så er det romfolket og ikke rumenere. Fordi de har ødelagt for oss, rumenerne. Jeg har ingenting imot det. Går det an å få hjelp, så er det kjempesnitt. Norge er et rikt land. Vær så god, bruk deres penger på hva dere vil. Poenget er at vi står da, en gjeng rumenere som jobber og er godt integrerte og sliter i det siste med å få jobb, med, med barna våre, da. Mitt barn som er født i Norge. Og altså, er du slengende sigøynerne? Altså, vi er jo ikke det, men de har jo ødelagt alt. Vi står i grupper på Facebook, og vi har rumenere i Norge og bla bla bla, og alle dømmer og skriker så høyt. Ingen tør å si noe ellers, sånn som jeg gjør nå, av de rumenske, da. Hva gjør vi, da? Hva gjør jeg? Jeg, da, som jobber med mennesker hver dag, og når jeg sier at jeg er fra Romania, så gjør de sånn med veskene sine og løper. Hva gjør jeg da? Og så skal jeg leve hverdagen min, da. Jeg vil jo bo her. Jeg har et barn som er født her. Jeg er godt integrert med hele mitt familie. Hva gjør vi? Hva er løsningen? Hva? Hva er det?